Hei, dette er Thomas Sørstad og Simon Vinnes. Vi skal snakke om hvorfor folk begynte på media akkurat her på Nordavgjøring. Det er Thiago. Kom, sitte ned. Dette er det mange medieelever her på Nordavgjøring. En av få gutter, men ganske kjekk. Ja, gjør det. Sitt ned. Ja, Thiago, hvorfor valgte du media akkurat her på Nordavgjøring? Jeg valgte media fordi jeg gjorde bare. Så gøy ut. Jeg var på besøksdagen, så så jeg at det var ganske lok. Så da tenkte jeg egentlig bare, ja, takk. Se på media. Ja, men mediefaget er noe som interesserer deg? Ja, ja, ja. For jeg driver med bilder og sånn fra før. Åh, så du føler at du trives her da, at miljøet er bra? Ja, ok. Hei, her er Marie, medieelev på Nordavgjøring videregående skole. Hvorfor valgte du nettopp media her på Nordavgjøring? Fordi at jeg var ganske skolelei, og fordi at jeg ville bli journalist. Ja. Marie her har lyst til å bli journalist. Derfor valgte hun den beste utveien, nemlig å begynne på media her. Begynte du på Nordavgjøring på grunn av arkitekturen, eller begynte du der på grunn av miljøet på skolen? Men fordi at jeg kjente ikke så mange her fra før, og jeg hadde lyst til å bli kjent med nye folk. Ja. Tusen takk for oss! Jeg sitter her med Sanna Helmas Olsen, også en av de få guttene som faktisk har valgt media på Nordavgjøring akkurat i år. Og Sanna, hvorfor valgte du akkurat denne skolen, og er det noe du synes er ganske bra med? Nei, han er jo mye sånn, så har du arkitekturen. Litt i alle sånne ting. Nei, jeg vet ikke, det er litt sammensagt faktorer. Det er en ny og fin skole, det er et bra miljø. Du har gode lærere. Du har, ja, så det er egentlig, hvor mye er det lettere etter? Ja, har du fått mange nye venner her på skolen, mange du ikke kjente fra før? Ja, jeg visste vel egentlig bare hvem et par stikker i klassen var før. Så du føler at du har gjort til rette valget? Jeg føler det forholdsvis, så får tiden vise noe annet, sant? Men absolutt. Har folk å søke på media på akkurat denne skolen? Jeg anbefaler nettopp deg å søke på media på denne skolen. Hei, jeg sitter her med Sofie, som valgte medielinjen her på Nordavgjøring. Hun har klare mål for fremtiden, nemlig å bli journalist. Var media her på Nordavgjøring det beste valget for deg? Egentlig valgte jeg ikke media. Men... hun valgte ikke media, media valgte hun. Ja, det kan jeg si. Ja. Sofie, trives du her på media? Ja. Er skolen sånn som du har forventet før du søkte? Egentlig søkte jeg ikke igjen, men ok, men nei. Han er ikke som jeg forventet, han er litt annerledes, men ok. Er det positivt? Ja, ja. Ja. Takk. Hei, her så holder vi på å gå inn til medieavdelingen. Henne er vårt flotte fotostudio, en av mange grunner til elevene valgte nemlig Nordavgjøring. Inne her er grupperom for de som vil ro og arbeide, læreværelse, skapende. Inne her er klasserommene. Her, inne der, er videostudio. Der det er eget TV-studio der du kan redigere video. Vi går til skapende for å finne noen elever her som trives på Nordavgjøring. Oi! Jeg har jo Betzy Hellebust. Hvorfor valgte du media på Nordavgjøring? Fordi jeg ikke har lyst til å gå allmenn. Betzy har ikke lyst til å gå allmenn, derfor valgte hun media. Dette var et lurt valg, eller hva, Betzy? Ja. Trives du her på skolen? Ja, det gjør jeg. Lærer du det du hadde forventet å lære? Ja, egentlig. Hvilket av fagene liker du best? Lærer du mest om redigering av bilder, ta bilder, video? Redigering av bilder. Dette kan du bruke i design og foto, mye med plakater. Tusen takk til deg, Betzy. Ja. Ha en fin dag videre. Ja, du også. Du har fått et dypere innblikk i hvorfor medieelevene her på Nordavgjøring valgte nettopp denne linjen. Jeg er Thomas Sørstad, og dette er Simon Vinnes. Takk for oss.